plus produktfunksjon. Innen økonomi så er det noe som heter Cobb-Douglas produktfunksjon. Det er en nyttig funksjon, og vi skal bare se på det her som et eksempel på anvendelser av potensfunksjoner. Og det kunne vært hvilken som helst annen disiplin, men som sagt, det er bare for å ha et eksempel for å vise nytten av det her med potenser. Vi skal se på et eksempel på bruk av potensfunksjoner, og ikke minst, kanskje det viktigste i denne videoen her, notasjon på det med navn og indekser på kontraeksponenter, plasseringen av dem i forbindelse med notasjon. Så la oss starte med å se på definisjonen av Cobb-Douglas produktfunksjon. Det er en funksjon som er på formen U lik A gange X1 opphøyd i alfa, X2 opphøyd i beta. Hvor U står for nytte eller utility, som det heter på engelsk. X1 er kvantum for gode 1, X2 er kvantum for gode 2, A er en konstant, alfa er en konstant og B er en konstant. Legg merke til at alfaen her, det er eksponenten, og betaen her er også eksponent. Så disse her er begge to eksponenter. En kommentar. Eksempel på en Cobb-Douglas-funksjon er det her 3,2 ganger x1 opphøyd i 1,5 og x2 opphøyd i tredje. Og la oss se på notasjonen her. Den er viktig. Vi har altså typisk så har vi en x som er da variabelen, og så har vi et navn nederst til høyre og en eksponent oppe til høyre. Og da ser vi at i dette tilfellet så har vi da x1 lik opphøyd i 1,5, og da ser vi at posisjonen øverst til høyre er forbeholdt eksponenten, og posisjonen nederst til høyre er forbeholdt navn eller indeks. Altså eksponenten er denne, og navn eller indeks er denne. Så en kommentar til. Med eksponent lik 3 så har vi altså x3, altså x-navn opphøyd i tredje. Det er altså x-navn ganger x-navn ganger x-navn. Men som regel så er også navn, så bruker vi da å ha tall der nå, for eksempel x2, x2 og x2, og det er nettopp det vi har på den siste faktoren i det øverste eksempelet, nemlig x2 opphøyd i tredje er den her. Og det er på formen altså x-navn opphøyd i tredje. Den notasjonen her skal vi bruke veldig mye, så det å forstå notasjonen i matematikk, og ikke bli forvirret om det er tall nede til høyre og oppe til høyre, forstå forskjellen på det, at det ene er navn, og det andre er en eksponent som har en spesifikk matematisk betydning. Det er helt avgjørende for å kunne forstå matematiske uttrykk. Eksempelet på Cobb-Douglas produktfunksjon er U lik x1 ganger x2, og det er en såkalt enkel Cobb-Douglas funksjon, og der eksponenten i dette tilfellet er 1 på den første, og også opphøyd i 1 på den andre. Altså det er opphøyd i første, men da når det er opphøyd i første, så bruker vi å droppe det enertallet. Så når det ikke står noe, så er det det underforstått opphøyd i første. U er da 3,2 ganger x1 opphøyd i 1,5 og x2 opphøyd i tredje. Vi har også det her som et eksempel. Det kan være 2 femtendedeler ganger x1 opphøyd i andre og x2 opphøyd i 0,5, som er da det samme som kvadratrot. Konklusjon. Innen økonomi så har vi noe som heter Cobb-Douglas-funksjoner. De ser slik ut. Dette er altså et eksempel på en potensfunksjon. Vi har sett på eksempler på potensfunksjoner i denne videoen her. Blant annet det her som et eksempel på en Cobb-Douglas produktfunksjon. Vi har ikke minst sett på notasjon, nemlig at vi har navn og indekser på den ene siden og eksponenter på den andre. Og da ser vi at dette er sammenhengen, nemlig om vi har en variabel x, så er nede til høyre navn, oppe til høyre eksponent. Så dette er eksponenten, og dette er navn eller indeks. Og det er veldig forskjellige betydninger av dette.